I 10 år hadde Anders Behring Breivik visittkortet til Geir Lippestad liggende. Og definisjonen av empati og evne til å se andres følelser sånn, det tror jeg ikke vi kommer jo ikke dit. Se hvordan Lippestad og hans team jobber for å forsvare massemorderen. Det siste halve året har Brennpunkt følt tett på Lippestad og hans kollegaer. Og for første gang kan du i kveld se diskusjonene de hadde og avgjørende de tok på bakrommet i Oslo tinghus. Tango 04, Tango 65. Tango 04 svarer. På min posisjon så ser det ut at du blir nødt til å kjøre motgående ned mot Verdensveien, sånn at du er klar over det fra første rundkjøring. Hallo, Geir. Hei, Bekke. Hallo. Skal vi se, ha med det kortet. Ja, fint. Ja, det er kjapt det. Det kommer biler ut fra Volksveien nedre. Det må du få vite om på kortet. Ja, kommer det mot rundkjøring av Verdensveien. Hvis det ikke hadde vært litt, eller alle, vi 4 nå, hadde vært litt nervøse i dag, så tror jeg ikke vi hadde greid å gjøre en god nok jobb heller. Det hadde ikke vært på tåspissene. Retten er satt. Jeg erkjenner handlingene, men ikke straffskyld, og jeg påberoper meg nødrett. For i psykotisk tilstand og har foretatt en ellers straffbar handling. Han drepte 69 personer. Bomben eksploderte klokken 15:25:22 med voldsom ildkraft og trykkbølge i tråd med hans intensjoner. Men kanskje enda viktigere, så er hans forklaring kanskje det viktigste bevismiddelet som retten får seg presentert for å kunne avgjøre på selvstendig grunnlag om han er tilregnelig og kan straffes, eller ikke. Det har jo vært nesten som en type unntakstilstand. Det å grave seg inn i denne type handlinger, det å sette seg inn i sinnet, i tankemåten og i personligheten til en gjerningsmann av denne kaliberen, det gjør jo at det du kjenner fra før av, det blir veldig utfordret da. Så det har vært veldig krevende. Jeg tenkte egentlig bare å få avklart hvorfor han hadde ønsket om meg som forsvarer. Og selvfølgelig også hadde jeg en tanke hvordan all verden slags person er det jeg møter. Hva er dette for et menneske? Det satt jeg også og tenkte på når jeg kjørte innover. Det var selvfølgelig en helt nesten uvirkelig situasjon å sitte og høre på dette første gangen. Vi hadde jo sett på TV hva som har skjedd, men å høre hans beretninger og hans tanker og hans motiver, det var tøffe tak, men veldig konsentrert. Så jeg kan ikke si jeg ble sint, men jeg satt og tenkte, hvordan i all verden skal dette formidles videre? Og da jeg sovnet sent den kvelden, så tenkte jeg vel at dette er det siste jeg gjør. Som forsvarer, og som advokat kanskje i Norge. Inni deg så føler du deg jo som en grei person som egentlig ikke har gjort så mye fortred, og ikke gjort noe fortred gjennom livet. Og da på en måte være en
lynavleder for en person som sitter da fengslet for disse gjerningene, det kan føles litt ensomt. 6 måneder har gått siden Lippestad tok på seg oppdraget. I time etter time har han snakket med Breivik på tomannshånd. Hørt på tankene og meningene hans, prøvd å forstå. Ikke hvorfor han gjorde det, men hvordan han tenker. I dag, under det første åpne fengslingsmøtet, skal vi andre for første gang se og høre gjerningsmannen. Vi skal også for første gang se klienten og forsvareren sammen. De to veksler ikke et blikk. Altså det at jeg i det fengselsmøtet valgte å ikke håndhilse på han, var jo av 2 årsaker. Det ene var at jeg visste han skulle gi denne høyreekstreme hilsen, og jeg synes da var uklokt av han. Og det andre var at jeg ønsket å tydeliggjøre en selvfølgelig advokatrollen. Her var det jo første gangen dette ble vist på TV. Og det er klart, han kommer inn, gjør en høyreekstrem hilsen, så skal han snu seg til meg, kanskje smile, så skal jeg håndhilse, og så skal vi sitte og småprate litt. Det ville nok vært med på å utydeliggjøre advokatrollen, sånn som jeg har definert den i denne saken, nemlig en nokså stor avstand mellom klient og advokat. Altså at ikke advokaten blir identifisert med klienten i for stor grad. Det er vel en jeg har kjørt her. Jeg er veldig opptatt av å prøve å bli kjent med han, i anførselstegn, i den forstand at jeg må prøve å forstå hvordan han har tenkt, og hvordan han tenker, all den tid det er tilregnelighetsspørsmål som kanskje er det viktigste spørsmålet i denne saken. Og da må jeg prøve å forstå hvordan er det han tenker når han ikke er hverken bekymret eller nervøs eller engstelig for å møte foreldrene og pressen i en sånn sak som dette. Hvordan kan han tenke at han har gjort noe som er riktig, og noe de bør takke han for? Og det har jeg brukt litt tid på å tenke rundt, selvfølgelig, og reflekterte også rundt når jeg så på han under fengselsmøtet. Men det virker for meg som han ikke synes det er vanskelig i det hele tatt. Inne på Ila er Breivik opptatt av helt andre ting enn hvordan han skal forsvares i retten. Arbeidsfordelingen er at Lippestad tar seg av jussen, Breivik det politiske. I 7 måneder har Lippestad jobbet for klientens utilregnelighet. Breivik har ikke brydd seg. Men så begynner Breivik å motta brev fra meningsfeller i utlandet. De mener hans politiske prosjekt vil stå sterkere dersom han dømmes som tilregnelig. Breivik er enig og ber forsvareren endre strategi. Og da var det jo et veldig vanskelig etisk dilemma for oss. For det første så måtte vi være sikre på at han har rasjonell begrunnelse for å fremstå som tilregnelig. Altså er han tilregnelig nok til å vite sitt eget beste? Har han en rasjonell begrunnelse for det? Og det er klart, når vi da gjennom både det vi leste av dokumenter og det vi hørte, forstod det slik at de som behandlet han i fengselet, og dette er jo de fremste sakkyndige på feltet, og de som hadde uttalt seg om han der, mente han var tilregnelig, at han ikke trengte behandling, og at han i aller høyeste grad kunne vite sitt eget beste. Da var det lettere for oss også å begynne å jobbe for det han ønsket, nemlig å fremstå som tilregnelig. Og da blir argumentasjonen, og da blir også vårt fokus ikke minst på vitner og hvordan vi skal gjennomføre saken helt annerledes. Selvfølgelig så lå man der og tenkte, hvordan i all verden skal vi begynne nå? Nå har vi et forsvar klart, det er bare noen måneder igjen til hovedforhandlingen. Nå må vi snu alt dette og kaste det vekk. Han var sliten i dag. Ja, veldig. Ja. Det var sikkert avhørende i går, vil jeg tro, som... Ja. Og så tror jeg at han begynner å merke at det er snart rettssak. Jeg tror han er mer preget av det enn han
Seychelles, egentlig. Ja. Så han skal sies, så er han ikke alene om det. Nei, jeg merker det selv. Men... Ja. Nesten litt sånn absurd at det kommer påske nå midt i dette. Vanskelig å forholde seg til. Jeg synes det er deilig at vi har påske nå, for da skal vi jo sette oss ned og lese dokumenter, og jeg skal reise på hemmelig sted. Det gleder jeg meg til. Har det gått i orden alt da? Det har gått i orden? Det går ikke i orden før jeg reiser. Ingenting går i orden akkurat før jeg må. Så jeg vil overta hytta på mandag, og da har vi reiser. Ok. Hvis sola skinner og har lyst på en kopp kaffe, så kan vi ta en kopp kaffe i båten da. Ja, det har vært hyggelig. Ja, jeg var der i foregårs, og da var jo litt sånn spesielt å være der. For det var jo oppvasken fra 23. juli sto der fremdeles. Det gjorde det, ja. Jeg gjorde det. Jeg har ikke vært der siden. Det hadde vært en fordel nå om vi kunne hatt med oss den siste sakkyndigrapporten også. Ja, det er håpløst. At den kommer så sent, det er det. Jeg skulle gjerne visst resultatet på den, og ikke minst vurderingene, som man kunne begynt å jobbe med å sammenligne de to erklæringene. Men det får vi ta under rettssaken. Man har litt å gjøre da også. Men jeg vet ikke, jeg sitter med en følelse at de kommer til å konkludere med tilregnelighet, men jeg vet liksom ikke helt hvilke argumenter, men det er følelsen min da. Den viktigste dagen før rettssaken starter. I dag kommer den andre sakkyndigrapporten. Den første konkluderte med at Breivik er psykotisk, utilregnelig. Sier den andre rapporten det samme, blir forsvarerens oppgave bortimot umulig. Ja, da har jeg altså akkurat fått en mail hvor det står ikke psykotisk på handlingstidspunktet. Nå bare leser jeg opp fra den mailen jeg da akkurat har fått i hånda. Observanten var ikke psykotisk bevisstløs eller psykisk utviklingshemmet på tidspunkt for de påklagede handlinger. Observanten har ikke en alvorlig psykisk lidelse med betydelig svekket evne til realistisk vurdering av sitt forhold til omverdenen, og han handlet ikke under en bevissthetsforstyrrelse på tiden for de påklagede handlinger. Observanten er ikke lettere psykisk utviklingshemmet. Observanten var ikke psykotisk på tiden for undersøkelse. Det er høy risiko for gjentatte voldelige handlinger. Og det gjør jo at det kan bli en ganske interessant psykiatrisk debatt under denne når det gjelder den tiltaltes syke. Ja, da har jeg lært mye om psykose, og jeg lærer veldig mye om det å være frisk også. Ja. Strålende. Lykke til. Bra. Akkurat der blir klokka 13.20. Du hører på NRK Alltid nyheter, og dette er hovedsaker i ettermiddag. Anders Behring Breivik er tilregnelig og ikke psykotisk, ifølge den nye sakkyndigrapporten som ble lagt fram i dag. I dag er det nøyaktig 100 år siden Titanic la ut på Det er ikke så interessant, egentlig. Men sånn som jeg ser, så er det altså ikke faget som er det de er uenige i, eller altså det er faktum. Hvordan de skal forstå hans uttalelser. Hadde de kommet til motsatt konklusjon, så ville jo saken vært kjørt fra hans vedkommende. Så det at de nå har konkludert med at han er tilregnelig, gjør jo at saken er veldig åpen, og at hans forklaring blir veldig sentral. Altså hvordan han fremstår, hvordan han forklarer ting. Det blir jo veldig sentralt. Det må vi snakke med han om. Nei, hvis du tar noe skal jeg snakke med han. For å høre hva han sier. I løpet av en dag gikk Geir Lippestad fra å være en ukjent advokat til å være på nyhetene verden over. Hvis jeg blir sulten og drikker en kaffe, så vet jeg hva som skjer. Han gikk fra å jobbe med arbeidsrett fra 9 til 4 til å forsvare Norges verste massemorder døgnet rundt. Han gikk fra å kunne lese avisen i fred og ro til å lese om seg selv hver eneste dag i over 1 år.
Massemorderen hadde hatt visittkortet hans liggende klart i nesten 10 år. Alt var planlagt, men Lippestad visste ingenting. Ikke før telefonen ringte 23. juli. Neste dag klokken 6-7 om morgenen så får jeg jo da telefonen fra politiet som sier det at de har pågrepet en person, og han ønsker meg som forsvarer. Og politiet spurte da kanskje fått med deg hva som har skjedd i Oslo og Norge de siste timene. Det var sjokk nummer 2. Og jeg tenkte umiddelbart nei. Overhodet ikke. Ikke tale om. Disse ungene som er skutt der ute er på alder med mine egne unger. Ikke tale om. Dette er for... Jeg tar gjerne en drapssak. Jeg har hatt drapssaker før, men ikke denne. Det var min første, må ærlig innrømme det, min første tanke. Denne saken, den tar jeg ikke. Og jeg sa vel til politiet at jeg må få lov å ringe tilbake. Så vekket jeg naturlig kona, og så sa hva som har skjedd. Og hun sa noe sånn som at, er ikke du jurist da? Jeg er sykepleier. Hvis han hadde kommet på sykehuset, så hadde jo kirurgen der operert den, hvis han hadde en kuleskade. Og jeg hadde som sykepleier og såren hans. Det er min jobb. Jeg trodde du var jurist. Og jeg tenkte, ja, det var jo flott, jeg har i hvert fall hennes backing. Men for meg var det fremdeles, jeg tenkte, i all verden, hvordan skal man begynne på en sånn sak? Hvordan kan jeg ta en sånn sak? Og så husker jeg gikk meg en tur, og så stilte jeg med det spørsmålet, og nå tilbake til rettssikkerhet. Og så stilte jeg med det spørsmålet, som kanskje dere også stiller dere innimellom når dere leser eksamen. Hvorfor i all verden, dere studerer jus, eller jeg stilte meg spørsmålet, hvorfor i all verden ble jeg jurist? Hvorfor tok jeg dette yrket? Og da ble svaret veldig enkelt for meg. Jeg tok yrket fordi jeg tror på rettssikkerhet, jeg tror på viktigheten av å ha en forsvarer, og jeg er stolt av det yrket. Så er rettssaken i gang. Nå venter en 10 ukers psykiatrisk dragkamp. Tilregnelig eller utilregnelig. Alle har en mening. Ingen er helt enige. Ja, det mener jeg er helt riktig. Den første uka er satt av til Breiviks forklaring. Starten på det han kaller propagandafasen. Starten på det mange beskriver som de verste dagene i norsk rett noensinne. Til forsvarernes store frustrasjon forteller Breivik detaljert om drapene på Utøya, og at han ville gjort det igjen. Han forteller også om de andre planene han hadde om å drepe, om de andre bombene han skulle sprenge, planene han ikke rakk å gjennomføre. Yes. Ja, nei, altså, nå har vi spurt han... Ettertrykkelig har vi jo. Jeg vet om det er 50. gang. Jeg spør om han vil forklare seg. Han har full mulighet til å ikke forklare seg. Han har jo tilstått alle de faktiske forhold, og han har sin forklaring, men kunne la være å forklare seg. Og vi har anbefalt han det, og jeg spurte han nå igjen, vil du virkelig forklare dette? Det er jo ikke sikkert, altså det kan jo godt være at dette fører han rett inn i det han ikke ønsker. Men han er altså så tydelig på at han vil. Og han mener at dette på en eller annen måte tjener hans sak. Og vi kan jo ikke, altså, og dommeren kan jo tillate dette, så det er veldig sentralt. Men han vil. Han hører jo på oss, for å bruke hans eget uttrykk, 90%, men 10% gjør han ikke, og her er han altså helt, han vil ikke la være å forklare seg på dette punktet. Om alternative planer, og jeg bare gruer meg til Utøya kommer nå, med hva han tenkte å gjøre der, og med halssygging og det ene og det andre. Så nå kommer vi inn i det som de sakkyndige vil være spesielt interessert i. Og hadde han bare vært å forklare det. Og det ville han ikke. Så vi må bare forholde oss til det. Det blir krevende neste periode nå, for de pårørende. Nå kommer vi til alle henrettelsene og tankene rundt, og da ja, det var helt riktig. Breivik fortsetter. Hvordan han drepte, hvordan han skulle halshugge dem han hater. For noen blir det for mye.
Men altså hvorfor altså radikalisering er det han ønsker å snakke om selv. Ja. For han hater Arbeiderpartiet og alle som støtter Arbeiderpartiet så intenst. Og norsk presse. Hvorfor han ikke hater meg, det skjønner jeg ikke. Nei, det kan ikke vi heller svare på. Nei. Jeg fikk en melding. Er det mulig å si til Breivik at Jesus elsker han? Er det noe av det som vil si det, eller? Ja. Breivik har et mål om å bli dømt som tilregnelig. Noe av det han sier er jo veldig vanskelig å forstå. Og det er klart at alle disse planene han hadde, også disse radikaliseringsfaktorene som han har kalt, altså hvorfor han ble så ekstrem, det utdypet han jo nok så mye i rettssal. Litt vanskelig å forstå hvordan disse tingene han har opplevd kunne føre til disse handlingene. Og det er klart, jo mer han forteller om ting han har tenkt å gjøre, og jo mer det fremgår at han overhodet ikke angrer, jo vanskeligere er det å finne gode argumenter for tilregnelighet. Sliten? Og sårbent. Ja. Du kan jo gå i sånne kloks her, men det er ingen som ser over på beina. Ja, kanskje jeg skal prøve det i morgen. Hva er det de sa de hadde passert i dag? 50 000. 50 000 dokumenter. 50 000 sider. Ja. Herregud, altså. Men det er godt å ha det vært. Ikke rart man er litt sliten i hodet. Men skal vi bare ta stikkordsmessig da hva vi tar i morgen. I morgen kommer jo alle drapene ut på Utøya. Så det skal jo aktivt gå gjennom. Jeg er litt redd for at vi ramler rett inn i sånn der paranoia. Dette med empati og sånn da. Definisjonen av empati og evnen til å se andres følelser og sånn, det tror jeg ikke vi kommer jo ikke dit. Så jeg skulle heller ønske jeg var aktor akkurat på det spørsmålet. Ja. På mange måter skulle jeg ønske at jeg var aktor. Ja. Neida, det var jo feil sånn. Det er sent på kvelden. Nå er det sent. Neida. Senere blir det. Senere blir det, ja. Fy faen. Nå fikk vi 45 564 nye filer. 45 604 nye filer. 564, ja. 29,7 gigabyte. Og det er all nettkontakt? Det er det, ja. I store deler. Det er plass til det på denne... Nei, jeg kopierer ikke det inn til deg nå. Nei. Men hva gjør vi? Altså, vi har ikke mulighet til å gå gjennom det. Jeg vet ikke. Så er det viktig informasjon, så må vi jo da må vi gå for utsettelse. Vi må bruke data på å se om det er viktig informasjon. Vi kan ikke... Vi har jobbet når vi ikke har sovet, for å si sånn. Og når vi har sovet, så har jeg drømt om både argumentasjon og måten jeg skal stille spørsmål på, og hvordan vi skal legge opp neste dag. Så det er nesten gått døgnet rundt under rettssaken. Det gjorde det, altså. Særlig i juli, slutten av juli, begynnelsen av august. Ja, hele august i og for seg, så var det en veldig opprørt stemning inni meg også. Jeg fikk jo se og høre alt det som de fleste nå får se og høre gjennom rettssalen. Og kom veldig nært gjerningsmannen, selvfølgelig. Nei, det var mange følelser, så det klart kjente jeg på også når jeg gikk disse turene. Og når det er mørkt og du går alene, så kan du tillate deg å føle mer enn om det er lyst og det er mange rundt deg. Ja, for meg har jo på mange måter det vært, selv om det høres rart ut, en lettelse å komme i gang med rettssaken. Jeg har jo kommunisert denne saken uten at veldig mange har visst
så mye om den, helt frem til rettssaken startet. Og så fikk vi hans forklaring, og vi har fått alle de grusomme skildringene fra det som har skjedd der ute, og det har blitt en mer felles plattform i den norske befolkningen, tror jeg, på hva dette egentlig dreier seg om. Og det er lettere også å jobbe med saken. Så jeg tror, hvis man bestemmer seg for ikke føle noe når man leser og ser så mye grusomme ting, så tror jeg man gjør seg selv en bjørnetjeneste. Det er ikke mulig. Jeg tror at det er nødt til å kanalisere ut det man også føler, og jeg gjør det jo som sagt blant annet ved å gå til turene, være litt for meg selv av og til, tenke en del på å reflektere over det jeg hører og ser, og får det ut på den måten. Jeg synes det er godt å kjenne på litt vanskelige følelser av og til. Det er viktig. Uke 8 av rettssaken. Inne i Oslo tingrett kjemper Lippestad for Breiviks tilregnelighet. Denne uka er det forsvarernes vitner som skal innta vitneboksen. Flere har trukket seg. Forsvarerne håper de vitnene som stiller vil klare å overbevise dommerne om at aktor tar feil i spørsmålet om tilregnelighet, at det er det siste sakkyndigparet som har rett. Der var det. Oi. Har du sett eller hørt noe fra Gardell? Er han borte? Vet jeg alt uten... Nei, jeg får ikke det. Jeg kan gå og se den. Kjempebra. Gardell, han er professor. Ja, han er professor, ja. Komparativ religionshistorie, heter det. Sånn at... Han er professor, og så har han rett og slett jobbet praktisk i felten, ikke sant? Masse felter. Han har skrevet mange bøker fra forskjellige miljøer. Okay. Breivik är inget mysterium. Breivik är en produkt av en politisk miljö med en lång tradition som han i sin tur vill inspirera till efterföljd. Den satt. Jag tror att det är 2 stycken rättspsykiatriker som har varit väldigt dåligt inlästa på samtidspolitisk historia och kan ingenting om fascism. Fascismens idéhistoria, så det blev så. De tänker säkert det var en jädra miss. Vi får se om det går så mycket prestige i det hela så att de inte klarar av att backa. Men jag tycker det skulle hedra dem om de sa att vi tar och gör om det här. Vi tänker en gång till. Nej, där var det. Ja, så langt igjen. God dag i retten, er ikke det man sier? Jo, det er det. For det som har... Jeg som er så glad i Sverige, det er ikke rart at man er glad i Sverige når det kommer en så dyktig person derfra. Han fikk nesten 3 timer, ja. Ja, men det var 3. Han kunne fått 2 til. Ja. Det er utrolig bra. Ja. Har du fått snakket med Panik? Ja, han står og intervjues hele tiden. Jeg tror han har så plommen egen der ute. Morsomt. Ja, det var godt. Jeg fikk en del argumenter. Vi er fornøyd med de vitner vi har kjørt så langt, fordi at vi skjønner jo at det er kjempevanskelig å forstå, og vi synes det er vanskelig å forstå, at en mann fra Oslo vest, som ikke er beviselig sosialisert inn i et terrornettverk bestående av fysiske personer, som ikke har opplevd på kroppen hverken krig i Irak eller i Midtøsten eller andre steder i Afghanistan. Altså han har ikke den konteksten til at jeg har sett noen drepe mine nære, derfor angriper jeg de som jeg mener er skyldig. Altså det mangler kontekst og sosialisering, at det er vanskelig. Å se da at du kan bli en terrorist og være tilregnelig. Og det er vel det som ligger også inne ved knekkpunktet som en av de sakkyndige snakker om. Men vi synes at blant annet Gardell er veldig tydelig på at jo, det er fullt mulig.
ikke bare mulig, men det også ikke uvanlig, rett og slett, blant disse ekstreme miljøene. At du kan bli sosialisert gjennom internett, gjennom det nettverket av informasjon som ligger der ute, og dette med kontekst. Altså, blir man overbevist over ideen om at det en krig, blir man overbevist om ideen om at vestlig kultur i ferd med å falle, ja, så det kontekst nok til å ta det uhyrlige skrittet som Breivik gjorde. Og det, og på en måte treilighetsvurdering, så mener vi det var et godt vitnemål. Det synes vi. Ikke det oppsummert? Ja, godt det. Hallo. Hei. Breivik sier at de som her i dag veldig moderate. De ønsker å si til retten også. Vitneførselen fortsetter. Det islamkritikernes tur. De som skal bekrefte Breiviks virkelighetsoppfatning. At islamister en trussel mot Norge. Forsvareren smiler, men sannheten at han har sovet dårlig. Han spent på hva vitnene kommer til å si. Jeg gleder meg til den dagen også. Men vi halvveis. Verste igjen. Nei, men altså, vi må bare gjennom det. Det må vi. Så... Ja, altså, først må vi ta litt tempen på hvor vi nå, tenker jeg. Altså, vi har... Hva har retten fått mer av Noka? For vi kjenner jo på den utålmodigheten. Ja. Retten har fått mer av Noka at det mennesker med de oppfatningene. Ja. Det har de sakkyndige sagt. Ja. Retten har fått mer av Noka at... De begynner i hvert fall å få med noe at det vanskelig at det ytringssensur. Ja. Og det man kanskje til og med skjønner man veldig godt. Så det vel en ting, men altså, det vet man noe. Ja. Vi ønsker ikke politisk syn, men hva synes du om ytringer? Det blir litt motsigende. Vi ønsker ikke å høre hva du mener, men... Jeg tror vi må gå på det fortsatt der med hvordan det oppleves. Kort om hva det står for. Det kan du spørre Vigrid om også, da. Men det blir det kort, da. Jeg føler meg litt sånn, jeg har litt feber bare akkurat etter dette her. Men jeg smittet det, så Tord. Neida, dette bra, vi får bare stå på. Men hør nå, for dette jo problematisk. For en ting Tumir, som I hvert fall har et sånn felles syn, mens Tvedt vet vi at du vil være mer radikal I ytringene sine der inne. Han den som vil begå drap. Og ja. Og det jo relevant. Altså, vi må ikke inkriminere den, da. Men spørsmålet om han det beste tilregnelighetsvitne. Oi. Trenger et bringebær. Ja. Vi skal være her med sopen. Naturlig. Vi må til en kald øl. Vi trenger tid. Neida. Vi får ta et bringebær. Det veldig bra. Nei, altså alvorlig tatt. Jeg synes dette viktig. Jeg har sagt det hele tiden. Dette viktig. Nå må vi høre med disse gruppene. Det derfor jeg ønsket å ha flere også. Hva det de tenker? Hvorfor tenker de som de gjør? Hva problemstillingene? Det bare utregnede personer som mener dette? Neppe. Nei. Det ikke det verste vi har hatt I denne saken. Det det ikke. Nei, men det det å prøve å kna det ut I det bra. Jeg kommer tilbake om 2 minutter. Jeg enig I deler av hans islamkritikk.
det dette at islam et system som vi må bekjempe. Arbeiderpartiet har selv skyld i angrepet på seg. Konsensusdiktaturet får ta ansvaret for de forholdene, ikke jeg. Det det vi mener en sniktilpassing til islam. Altså politikerne gir etter, men de stiller ikke krav. Spørsmålet om alle med disse tankene og ideene og forestillingene syke. Og jo flere som deler disse tankene, jo farligere tror jeg det å kalle det sykdom. Så skal Torgeir Husby i ilden. Han har ikke snakket siden han og kollega Synne Sørheim konkluderte med at Breivik psykotisk og utilregnelig. Nå skal de forsvare rapporten nesten ingen støtter. God morgen. God morgen. Så jeg sikker på at jeg sier at enten så har han spilt og spiller godt, og argumenterer for at psykotisk ikke kan gjøre det. Eller så sier de at han blitt frisk av all oppmerksomheten. Det blir spennende å høre. Når det gjelder våre kritikere, så har disse naturlig nok alle fjerndiagnostisering som felles kriterium. Jeg føler meg ganske sikker på at det i ettertidens kjøligere klima, utenfor blittslampenes og TV-studiones livgivende varme, vil være minst like stor undring og kritikk over mange kollegers til dels elleville, forunderlig, ufaglige og prinsippløse adferd, og som vil kaste skygger over psykiatriens renommé og behandling av denne saken. Jeg tenker at de velger å se helt bort fra det ideologiske perspektivet, og at når man da kun ser på dette som voldsforherligelse, så det klart da alle hans tanker om hva han også ville ha gjort, altså hvilke drap han ikke fikk utført, som han kunne tenke seg å utføre. Da gir det næring til den vurderingen som de to første saksene har gjort. Men som hans forsvarer, og da har jeg jo kun den hatten på, så ble jeg kanskje litt overrasket over at de ikke gjorde noen vurderinger på dette med, kan det være noe politikk her som ikke vi har sett, noe ideologi som ikke vi har sett. De sakkyndige finner kravet oppfylt i det observanten i en periode på 1 måned eller mer har hatt klare symptomer fra symptomgruppe B, vrangforestillinger når det gjelder persepsjon og kontroll, eksemplifisert ved følelse av at observanten vet hva andre tenker. Og D, vedvarende, bizarre vrangforestillinger, eksemplifisert ved ideen om at han deltaker i en borgerkrig, der han har ansvar for å avgjøre hvem som skal leve og dø, samt forventer maktovertagelse i Europa. Vi med? Ja. For da gjør vi det som jeg kunne tenke meg å spørre om da, i og med at du sitter, og dere sitter med dataverktøyet, det å gå gjennom også hans så gå gjennom punkt på punkt disse 6-7-8 kriteriene, disse 6-7-8 faktatingene som de la til grunn for at dette faller under diagnosen. Det som kritikken med metoden jo at man, altså hvis man først sier at nei, vi har lagt til grunn det faktumet, ja, men hvis det faktum ikke lagt til grunn, hvis det det motsatte faktum til grunn, for eksempel som de to andre, hvor den drøftelsen? Ja, den har vi gjort inni oss, men hvor den drøftelsen? Nei, jeg tror vi har dette her. Når man vurderer om man har en rett eller ikke rett, og det viktig i en diagnosespørsmål, burde man i alle fall drøftet det, eller satt det som en mulighet at dette kan faktisk være en terrorhandling. Det en svakhet ved rapporten at det ikke bare har i hvert fall pekt på at det mulighet, og så må noen andre vurdere det faglige sett. Vi har jo ikke gått inn på det politiske budskapet her og gjort noen vurdering av det i det hele tatt, så vi har forholdt oss til medisinen. Okay. Ja. Hvis retten mener det en svakhet, det blir jo litt sånn som jeg sa i den innledningen min, hvis retten mener det en svakhet eller for snevert, så har jo ikke minst forsvarer hatt mange vittner som har belyst det ytterligere. Ja. Så jeg synes at de 4 flinke sakkyndige,
de polariserte seg veldig i sine forklaringer, og det tenker jeg åpner mer for en mulighet at retten kan velge, hvis de ønsker det, og se bort fra en rapport hvis de er veldig uenige i de konklusjonene. Ikke nødvendigvis faglige konklusjoner, men i de faktum som er lagt til grunn. Det ser ut som en sånn 14-år-camp her, altså med hamburgere og kaos. Riktig god helg. Jeg har ikke fått høre noe fra brygga i dag. Jeg prøvde å ringe, men det har ikke vært. Jeg tror det er 10 de åpner. Hvis jeg ringer i 10-tida, og så ringer jeg deg etterpå. For det jeg tenker på hvis vi bare får hengt den opp i en stropp, ikke sant, så kunne vi fått gjort mye bare det. Men jeg tror nemlig bare det er foldepropellen som ikke påser, for å si det sånn. Ja, det er godt. Bekke, nå er jeg sliten. Jeg står og snakker i telefon, og så går jeg og leter etter telefonen min. Ja, ikke sant? Det var sånn jeg så. Ja, da tror jeg går hjem og tar meg en liten pause. Men det har grodd mye. Skulle ikke tatt den konjakken i går, merker jeg. Ja. Det er billett fra 21. juli i fjor sommer. Fra Hamburgsund. Det er litt pussig å være her, for vi var her en tur i våres, og ellers så har jeg ikke vært her siden da. Jeg trodde først det var tornvær, for det var sånn vær som det er nå, regnvær. Vi hørte smellet, rett og slett, og så fikk jeg en telefon fra kontoret, som er rett ved regjeringskvartalet, hvor de fortalte at papirer fløy i lufta, og det var helt uvirkelig stemning. Argumentene samles på et ark. 10 uker i retten er snart over. Nå gjenstår bare finalen, prosedyren. Sånn, da er jeg ferdig. Er du klar? Det er jeg. Har du skrevet alt for hånd? Ja, det er jo det som er litt pussig, men jeg tenker best når jeg skriver for hånd. Så derfor er det stikkordsliste for hånd som jeg kommer til å bruke. Jeg skriver jo ikke ting ut, så det er stikkordet. Så det er litt gamle måten, men jeg synes det er den beste måten. Nervøs? Ja, det er klart jeg kjenner litt på det. Det gjør jeg. Men jo, jeg er nok det. I hvert fall i morgen, tenker jeg, når jeg går inn i salen der. Men på den andre siden så er det liksom godt å komme dit hvor vi er nå, og skal oppsummere, og at det er siste dagen i morgen. Det er veldig godt. Så jeg gleder meg også til å rett og slett bare sette i gang og forhåpentligvis gjøre en bra jobb, og at kvelden kommer i morgen. Og for meg så står ikke den saken her om tekniske bevisbyrderegler. Det står om retten legger det faktum som rapport 1 har lagt til grunn. Nemlig at det er vold og voldsfantasier som ligger til grunn for hele handlingene. Eller om det legger til grunn det faktum som ligger i rapport nummer 2. Nemlig at dette er politisk motivert terror. Og hvis de legger den siste faktum til grunn, så er det mer enn nok bevis til å dømme han som tilregnelig. Jeg fikk en pakke på kontoret her i dag. Pakke full av godteri og en badekåpe og en masse hyggelig brev. Og den pakken er ikke til meg, men den er altså til Anders Behring Breivik fra en av hans venner ute i verden. Jeg tenker, hvem er det som sender en stor pakke med badekåpe og med
godteri og smågodt og sånn. Det et langt brev. Det er rett og slett rart å motta. Men vi har mottatt masse av det, rett og slett. Så de som mener at han alene og ikke har noen tilhengere der ute, de tar veldig feil. Altså. Den fremtidsvisjonen som Breivik snakker om jo dessverre ikke så helt utopisk som enkelte skal ha det til. Og det jo hvordan vi drøfter og hvordan vi tar tak i disse problemstillingene og fremover, tror jeg helt avgjørende for Europa, særlig hvis krisen fortsetter. Så det må myndighetene gjøre. Så det ikke min oppgave som forsvarer, men det må noen andre gjøre. Utdraget. Ja. Det har jeg. Har vi et ekstra eksemplar av det? Og så har vi skrevet på hver... Begynner å bli fått det inn, eller? Ja. Sånn, ja. Ja. Da får vi bare hoppe i den. Sovet den natten, jeg tror jeg kommer til å sove bedre til natten. Ja. Ok. Lykke til. Takk. Vi følger med hvis du skulle... Ja, det godt. Men jeg merker at ingen rundt meg lenger, så skjønner jeg at jeg har dummet meg ut. Ja. Brått tomt, hele salen tomt, og du står der. Neida. Dette skal være suverent. For vårt vedkommende reiser imidlertid erklæringen og vitnemålet, særlig til Husby og Sørheim, en reell tvil om han faktisk kan ha vært psykotisk. Og da følger det av dagens lovverk at Breivik ikke skal idømmes straff. Han har ekstreme holdninger, og han har ikke empati, og det mange ting som vi kan komme tilbake til, men det altså ikke noe utøvelse av vold som har vært et motiverende for hans liv og motiverende for hans handlinger. Min tese jo at det rapport nummer 2 om at det ekstremisme som ligger i bånd, ekstrem politikk som mot til handlingene. Så vår påstand vil være at han overføres til tvungen psykisk helse. Påtalemyndighetens påstand om overføring av Anders Behring Breivik tvungen psykisk helsevern tas ikke til følge. Anders Behring Breivik anses på mildest mulig måte. Og det kan du få. Ok, så Lippestad, du nedlegger ikke prinsipal påstand om frifinnelse, da skjønner jeg? Nei. Nei. Og... Ja, unnskyld. Ja, nå... Ja. Jeg som tok av meg brillen litt for tidlig, for det står her, men det frifinnelse, og dette da. Så det riktig. Og med det rett, statsadvokater og bistandsadvokater, sier jeg tusen takk. Kommer litt best. Ja, så passer det litt rann. Det bra. Ja, det klart. Skal vi spise mat sammen? Ja, nå det ferdig. Geir en veldig avslappet person til vanlig, og jeg merket at han var litt sånn tens. Jeg skal ikke si hissig, men veldig sånn tens. Han virket sliten. Han var jo veldig sliten den perioden nå, tror jeg.
Jeg kan ikke si at han har forandret seg veldig. Nå er han jo litt mer tilbake, litt mer sånn hele tiden. Jeg tror en sånn sak preger alle mennesker, og det gir oss en erfaring som man kanskje egentlig ville vært foruten, men det gir oss en erfaring på hvordan livet kan bli, og hvor fort det kan forandres. Om ondskap men også overlevelse og håp. 2 måneder har gått siden rettssaken. I dag kommer dommen. Det skal settes 2 streker under det ene svaret. Supert. Der kommer vi vekk i den, egentlig. Oddvar Grønn og Geir Lippestad Geir Lippestad og Vibeke Hein Bæra. Ja, det klart. Vi spente, og først og fremst på dommens begrunnelse. Hvordan har retten vektlagt bevisene, og hvordan argumenterer de for sitt syn? Det det jeg spent på, og selvfølgelig også resultatet. Det klart det. And even Breivik himself wanted to go to prison. This is very unusual because most offenders want to have the mildest sentence and go to a mental health hospital. Dommen enstemmig og har følgende slutning. Anders Behring Breivik, født 13. februar 1979, dømmes til forvaring med en tidsramme på 21 år og en minstetid på 10 år, jf. Straffeloven paragraf 39e, første og annet ledd. Det jo, hvis det dette med hva følelsen så det jo det at dette liksom ikke en idrettskonkurranse, hvor liksom yes, vi vant. Det ikke de følelsene som kommer på i det hele tatt egentlig nå, altså. Og selvfølgelig, om vi setter punktum, men får vite det i kveld, så blir det en spesiell kveld å gå og legge seg, altså. Det gjør det. Det gjør det. Men du ser også, så vidt jeg kan lese salen, så det jo ingen som liksom, yes, det liksom, det handlingene som vi nå får høre gjennom dommen som det ikke egnet til noe jubel i noe som helst retning. Og slik det ser ut nå, det han sier nå, at han vil si at han ikke anker dommen. Breivik anker ikke, aktor ber om betenkningstid. Men rett før pressekonferansen, der journalistene står klare til å spørre om påtalemyndigheten vil anke, kommer det en pressemelding fra Riksadvokaten. Påtalemyndigheten finner etter en totalvurdering ikke grunn til å bringe problemstillingen inn for lagmannsretten gjennom en anke, og vektlegger den grundige bevisvurdering Oslo tingrett har foretatt. Ja, da tar vi med en gang. Ja, da tar vi det først, for det en avtale gjort. Described by Norway's Prime Minister as a nightmare beyond comprehension. Veldig glad for å slippe å ta saken gjennom lagmannsretten. Så det jeg glad for. Og andre følelser, det får jeg heller beskrive litt senere, tror jeg. Takk skal du ha, Geir Lippestad, som neste har gått ut til rettsdøra for siste gang i 22. juli-rettssaken.
det har jo ikke vært hverdager dette året her. Det vel nå 13 måneder og 1 dag siden jeg påbegynte dette oppdraget. Det har jo ikke vært hverdager. Det har vært ekstraordinære ting som har skjedd hver eneste dag, har jeg inntrykk av. Og har levd i saken, både arbeidsmessig og følelsesmessig. Så nå gleder jeg meg veldig til å gå på jobben 8:30 og gå hjem 4 og kunne tenke på noe annet når jeg kommer hjem. Nei, det klart at etter prosedyren og etter alle de ukene i retten så var jeg veldig sliten, ikke sant? Og da kom jo den type følelse på. Nå så det egentlig bare en veldig lettelse, rett og slett, føler jeg på. En lettelse at denne alvorlige saken har fått en god avslutning. Og oi, ja, nå smalt det her. Jeg håper ikke det var tornevær, sånn som jeg trodde det var sist når det smalt. Men det var voldsomt. Ankefristen etter 22. juli-oppgjøret gikk ut fredag. Dermed dommen formelt sett rettskraftig. Advokat Lippestad har hatt stor pågang fra nye klienter etter denne saka, og skal nå utvide staben på kontoret. Se Brennpunkt også neste veke. For første gang skriver forfatteren Salman Rushdie om livet som dødsdømt, og om sjokket da tidligere forlagssjef William Nygaard ble skutt. I mean, it was horrifying because William's my friend, you know, and I really again felt that he'd taken bullets that were intended for me. Etter 19 år har norsk politi ikke greid å oppklare attentatet i Dagaliveien.